Juleskift av Vigdis Hjorth. Lest av Gisken Armann. CD 1. Del 1. Det er vår. Menneskene myser mot sola. Sitter på benkene og sløver. De som går, går langsomt. Ingenting haster. Over hele universitetsområdet hviler en dempet stemning av oppbrudd. Eksamen er over. Resultatene hengt opp. Professorer, stipendiater, de kontoransatte har et og annet å gjøre, men undervisningen er slutt. Trykket fra studentene er borte. Mange har reist. Andre rydder lesesalsplassen for te og leverer lånte bøker til biblioteket. Tar farvel med hverandre når de møter hverandre tilfeldig på de hellelagte gangene. Sitter i gresset under trærne eller i de brede steintrappene og har tid til å prate om andre ting. Drikker øl ved bordene som er satt ut utenfor kantina. Hun pleier å like denne tiden av året. Det faglige kommer i bakgrunnen. Det er de menneskelige relasjoners tid. Summingen av stemmer har en annen klang. Sommerjobbene diskuteres, ferien planlegges. Hjemstedene skal besøkes, kjærestepar skal skilles for en stund. Snart ses de igjen og flytter sammen og tar eksamen, får barn, får jobb. Noen av dem som stipendiater ved hennes eget institutt, som hun selv i sin tid. Det lukter kløver og nyklippet gress. Langt borte høres lyden av gressklipperen. Professorene tar farvel med sine særlige studiner. Studinene tusler ned mellom blomstrende kastanjetrær med fuktige øyne. Professorene går i motsatt retning, gjennom villaveier til kone og barn. Hun pleier å like denne tiden av året, full av milde følelser og blomsterstøv. Selv om hun ikke har vært så mye på instituttet de to siste årene fordi hun har hatt forskningsfri og brukt tiden på kvinnelige 1800-tallslyrikere, så har hun hatt sitt kontor der, sin posthylle, sin stasjonære PC. Hun har vært sensor hvert semester. Denne tiden av året har alltid vært den beste. Korte, dovne dager. En følelse av åpenhet mot framtiden. Sommeren like foran, høsten langt borte, en åpenhet mellom menneskene. På denne tiden har de beste samtaler funnet sted, mellom kolleger, med enkelte studenter, med ansatte på andre institutter hun aldri før har møtt. På denne tiden av året hender det de blir sittende utenfor kantina, der bordene nå er satt ut, snakker og drikker øl utover ettermiddagen. Hent de blir invitert videre, hjem til universitetsansatte som bor i nærheten, for å drikke mer og snakke om litteratur, politikk og kjærlighet til langt på natt under blomstrende kirsebærtrær, mens gresset mørkner. Hun husker sin skjeve gang gjennom tomme gater hjem.